Silje. Jeg skal spille litt musikk av Bach, og jeg ville kunne holde et helt foredrag, i det minste, om Bach. Men det skal jeg altså ikke gjøre, heldigvis. Men man kan da si om Bach at han var hele musikkhistoriens aller største geni, med en livvekt mellom intelligens og følelse. Apropos Tony, som var jo her siste år, så kom vi til å snakke om Bachs musikk, og så ble vi enige om, det var Tony som uttalte det på den måten, at Bachs musikk er det som kommer Gud nærmest. Så jeg ser Bachs musikk som den musikaliske tilsvering til Martinus verdensbild. Man kan si at det er livets bok i musikk. Men musikken er litt mer kompleks, og den er ikke så lett å lytte til som musikk av hans samtidige kolleger i barokkmusikken, til eksempel Händel og hele Telemann. Det er mye lettere å lytte til, men han var også ansett på sin tid til å være gammelmodig. Han var gammeldags. Men om man ser det i perspektiv, så er han den største, mener jeg. Under hans tid så utviklades det her med do og mål. Tidligere så fannes ikke do og mål. Det var kirketonarter. Var doisk, lydisk, mixolydisk, jonisk og så videre. Men så begynte det der med do og mål å utvikles. Hver ton, den er liksom vektet på en guldvekt i Bachs musikk. Men det er ikke som melodier med akkompagnement. Han skriver i polyfoni, og det betyder at det er flere stemmer, og hvert stemme er en individ, jämbördiga individer. Så alle stemmer er lige som er hvert bär. Og især i fore så kommer jo melodien, den begynner jo i hvert stemme, hver individ presenterer melodien. Og man kan jo si at melodien er som en skæbne i livet, som flettes sammen med alle andre skæbner. Så det er liksom en sorts bilde på hvordan livet fungerer. Det her verket som jeg skal spille nå, det er jo det skrevet, det kalles Das Wohltemperierte Klavier. Og det er der priser Bach den nye måten å stemme orgelet og kjempe litt på. For tidligere kunne man ikke spille i alle tonarter, for det lød forskrekkelig falsk. Men så fant man ut at om man delade opp falskheten i 12 lige så store deler, altså det var i 12 toner i skalen, så kunne man akseptere falskheten, for den ble utvasket, så att säga. Så kunne man spille i alle tonarter, og det er det som vi benytter i det. Man kan også si at hver tonart hadde sin spesielle karakter, men den karakteren forsvann jo litt mer når man hadde den här nye måten å stemme på. Men tidligere så märkte man større forskel i tonarter. Ja, samlingen den innehåller alltså preludier och foger i samtliga tonarter. Och det finns 12 toner i skalan. Men hver ton har ju en do och en mollvariant. Och det betyder att hver ton representeras av 4 musikstycken. Det är ett preludium och en foge i do och ett preludium och foge i moll. Så det blir sammanlagt i denne samlingen ordre og føre musikkstykker. Altså det er 4x12. Men så skrev jo Bach en samling til med alle tonater. Så sammantaget så er det 6,5 musikkstykker i alle tonater. Og jeg begynner å spille de 4 musikkstykken med utgangspunkt fra tonen C.
Det är den första tonen i skalan. Och det betyder ett preludium, en fuga i C-dur. Och så spelar jag ett preludium och fuga i C-moll. Så varje omgång jag spelar så spelar jag fyra musikstycken på räckefölje. Och ni kan gott måske känna igen det första stycket, det första preludiet som är det mest my Kent stycke av Bach. De andra stycken kan ni måske inte lide så gott. Ja, så ska jag säkert kan du